Perkele! Sånn det var, dette kommer til han på YouTube. Nei, faen. En gang til. Var den ferdig? Ja, ferdig. Sug den en gang til. Ja, faen, så slå meg. Sandwich på pikken til Stålar. Du vet hvor dette handler igjen, Anders. Hæ? Du vet hvor dette handler igjen. Ja, jeg vet det. Ja, sett opp. Åh, fanns. Åh, fanns.